I denne leksjonen skal du lære om cirkelbevegelser i magnetfelt, og vi skal også se på massespektrografen som et eksempel på cirkelbevegelser i magnetfelt. Vi starter med å se på en situasjon som er gitt på figuren her, og da har vi et homogent magnetfelt her som du ser med de kryssene. Kryssene de forteller at vi har et magnetfelt som går inn i papiret eller inn i skjermen. Så kommer det en positivt ladd partikkel inn her, med fart mot høyre. Og da, hvis du bruker høyrehåndsregel og tar håndflata di med strake fingre i retning fartsretning, og bøyde fingre inn i skjermen, så ser du at tommelen vil peke oppover, og derfor er kraften oppover. Og det at kraften virker oppover, det betyr jo det at den farten den vil endre retning, så den vil hele tiden endre retning innover den veien der. Og når den da har kommet bort hit, så vil farten være sånn, og så vil kraften fortsatt være vinkelrett på kraften vil være vinkelrett på farten. Og når vi kommer bort her, så ser vi det at farten nå er rett opp sånn, og kraften står vinkelrett på. Det er på grunn av det kryssproduktet som den magnetiske kraften er gitt ved, som gjør at denne kraften alltid står vinkelrett på både fart og B-felt. Og det vi ender opp med da, det er jo det at den kraften gjør jo ikke noe arbeid. For du har jo lært det at arbeid det er kraft ganger vei ganger kosinus til vinkelen. Og hvis vinkelen er 90 grader, så er kosinus til 90 grader det er null. Og det betyr at den magnetiske kraften i en sånn type bevegelse som dette, den gjør ikke noe arbeid på partiklen. Dermed så vil farten være konstant. Og energien vil da også, den kinetiske energien vil da være den samme gjennom hele denne banen. Så vi får en bane her med konstant banefart. Kraften er hele tiden rettet inn mot sentrum av en halvsirkel, så vi har en sirkelbevegelse. Og det jeg nå sa, det er oppsummert her oppe. Den magnetiske kraften står hele veien vinklet på farten og B-feltet. Partiklene får konstant banefart. Den kinetiske energien er konstant. Og når vi bruker Newtons andre lov i denne situasjonen, så sier jo Newtons andre lov at summen av kreftene er lik masse ganger akselerasjon. Og når vi har en sirkelbevegelse, så får vi mv andel på r. Og vi har at den magnetiske kraften er den eneste kraften, og den magnetiske kraften er gitt ved qvb. Nå kunne du jo tenkt at dette var på jorda, at det ville være en tyngdekraft. Men situasjonen er den at den magnetiske kraften er så ekstremt mye større enn tyngdekraft. Så selv om vi ville gjort dette på jorda, så ville dette være denne matematikken og utregningen hvor vi baserer oss på at magnetisk kraft er den eneste kraften, det ville være stemme ganske bra. Ja, så videre så forenkler vi uttrykket. Vi forkorter V mot V, og vi løser denne hensyn på R, og vi får den kjente sammenhengen at R er lik MV delt på QB. Og du kjenner til at mv det er jo bevegelsesmengde, så vi kan også uttrykke det som bevegelsesmengde delt på ladning og B-felt. Så nå har du lært en viktig sammenheng under tema magnetiske felt, og du skal med en gang få lov å prøve deg på en oppgave. Et proton kommer inn i et magnetfelt, sånn som vi ser her, og farten er 270 km i sekundet. B-feltstyrken er 4,5 millitesla, og du skal da finne ut hva radien til denne sirkelbanen her blir.